Holy macaroni, velkommen til en ny episode i The Youth Challenge, og vi har rykket ned fra Elitserien. Det starter jo nå med at kontraktene våre går ut, så vi må begynne å fornye kontraktene. Styret har kommet med en planlegger å bygge et nytt stadion. Så jeg tror ikke det her er i mål enda. Det står jo styret har kun gjort planer om å bygge en ny stadion og er i gang med en prosess for å lete til egnede beliggenheter og mulige investorer. Det er jo en femårsplan for dette. Hovedgrunnen for avgjørelsen er at styreleder Helge Kalvåg virkelig ønsket å flytte klubben tilbake til hjembyen Elverum. Vi har jo nå drivet og spilt på Gjemslund i Kongsvinger. Styret har imidlertid påpekt at det ikke blir noen knirkefri prosess, og at det kommer til å ta tid før eventuelle planer kan sluttføres og settes ut i livet. Styreleder Helge Kalvåg brenner etter å løfte klubben til neste nivå og vurderer å bygge et nytt stadion for å ta det store skrittet i riktig retning. Så alt venter på bekreftelse her. På grunn av teknologisk utvikling er det ikke klubbens treningsfasiliteter moderne som den gang var. Treningsfasilitetene er berørt. Så vi må gå i gang og be om litt forbedringer også. Vi er akkurat nå i minus, så vi må vente til vi får litt pluss, at vi får litt penger inn. Og så kommer jo snart utinntekter, det kommer vel i januar eller noe sånt nå. Så vi bare holder gående og ser hva som skjer fremover. Og da rykket faktisk Viking ned. Det var jo dumt for oss. Da blir det en verre motstander å møte. Viking lå under i første kamp og tappte nå andre kamp. Så da er Scheid ute. Vi har betalt ut 167.000 til spillere og ledere. Og så får vi bare håpe at økonomien bedrer seg. Snart. Ja, vi ses. Da starter pengesummen å bli bra her til å kunne be om litt forskjellige nye ting. Forbedre ungdomsfasilitetene. Vi kan forbedre ungdomsrekruttering. Vi kan øke juniortrenerbudsjettet. Så kunne jeg tenke meg egentlig å prøve å gå profesjonell, da, men det kan jeg vel ikke spørre om. For maks tre spørsmål hver gang. Spørsmål om 6 millioner er nok også til å gå profesjonell. Vi må gjøre noe her. Vegard Hedenstad. Søren, jeg hadde håpet at han kunne bli gratis og komme til oss. Speidinga vår her nå, spillersøk. Erik Brenden. Vi kan gjøre forespørsel. Svindland. Og Karem Essaray. Hvis jeg gjør sånn. Hvem er interessert i overgang? Bang! Nada! Ok. Lån? Bang! Nada! Glem det. Good damn. Men det her, jeg skjønner liksom ikke det at vi mister spillere. Jeg kan ha at de er lagt opp da, med han der, så går på ønskelista mi. Nersveen her da. Hva skjer med han? Hvorfor kommer ikke han opp i det hele tatt? Er det fordi vi ikke har speidernettverk til å vite om den? Vi gjør en forespørsel der uansett. Og Hedenstad kan vi bare glemme. Jeg hadde håpet på at du skulle få noe svar her på forespørslene mine. Avslått. Ungdomsfasilitetene.
på grunn av den økonomiske situasjonen. Her får vi lov til å... Vi må forbedre. Aldri, kan aldri være fornøyd her. Ikke villig til å vurdere det på grunn av økonomisk situasjon. Altså, det er 6 millioner pluss. Vi har 6 mil i pluss, og det er ikke bra nok. Det er julaften til og med. Fikk ikke en dritt på julaften. Første juledag. Det var engelske julaften. Nada, niks. Ja, vi legger inn et bud på 245 millioner på Sarai. Nei, det betyr jo bare at de vil jo ikke selge den. De er ikke interessert i å selge den i det hele tatt. Kontrakten har skåret til 2026, så det er jo bare ett år igjen. Og bydelslaget er veldig interessert i den, faktisk. Hvis vi ser på... Er det ikke på speiding? Overganger, er det vel? Klausuler. Har ikke noen mulighet til å kjøpe ut her heller. Remi, 7 millioner. Kan ikke by det. Kan ikke by det. Yes. Nei, men vi ses nå rundt 13. januar. Så kommer det youth intake. Vi har vel ikke noe å komme her enda. Nei. Vi ses. Da regner jeg med at det kommer noen nyheter her nå. For nå starter sesongoppkjøringen. Og... fysisk tilstand. Følgende spillere møtte i toppform: Solum, Holte, Holst, Lynnum og Øverby. Eggen har fått et tilbud om å låne ut i Flint. Jon Arne Riise er veldig glad i den unge keeperen vår, og han skal selvfølgelig få til å låne den keeperen. Dette her, bekreft, lagmøte. Ja, velkommen tilbake. Jeg har hatt tid til å tenke på de siste ukene. Jeg tror ikke jeg var ambisiøs nå. Velkommen tilbake. Jeg håper dere har hatt fin ferie. Jeg håper dere klarer å prøve å unngå nedrykk. Yes, akkurat det jeg ønsket. Jeg vil ikke gi noe. Og hvis, takk for glimrende tilbakemelding. Og so on and so on. Bakkane har jeg måttet love at skal bli en stjernespiller i år. Jeg tror kanskje vi skal prøve å prioritere han foran Koroma. Han er jo ikke så rask, men han har jo potensialet. Vi er nede. Tenkte kanskje få han inn på midtstopperplass. Koroma er litt sånn, så vi får se. Utviklingssenteret, den kom jo den 13. januar siste gang. Tenkte kanskje det var nå. Skal vi se. Nei, kom ikke enda. Må vi vente til 13. her? Låner vi ut Martin Eggen. Han har jo bra potensiale. Wow. Bra potensiale. Vi har jo Magne Kjetlien som har enda større potensiale som vi kan ha på benken fra youth intake i fjor. Men det må jo komme noen ungdomskandidater nå hvert augenblink. Skal vi se. Fortsatt på 12. Bare la det gå over til den 13. da. At den 12. januar blir ferdig. Sånn. Sesongens signeringer i Elitserien. Ok. Regelendringer. Bryr meg ikke noe om. Forventninger. Unngå nedrykk fra Obos-ligaen, det håper jeg vi får til. Overgangsbudsjettet har jeg ikke tenkt å bruke. Lønnsbudsjettet skal jeg bruke bare halvparten av, tenker jeg. Jeg kan godt godta å følge det der. Utvikling, ungdom, ja! Og her var det ikke så mange. To midtstoppere, to keepere, tre midtbanespillere og tre høyrevinger. Vi trenger jo egentlig kanskje litt spisser også, men midtstoppere med litt fart.
Det setter vi pris på. Vi sliter kanskje litt på høyrebekk nå. Kan dra ut bakkene eventuelt. Røene skal ut. Vi har Lunde der. Minst en midtstopper virker lovende. Altså, det er ikke noe A her, da. Ser ut som vi kan vente oss et rimelig shitty intake. Inntaket mangler kvalitet på keeperplassen. Vi har noe som virker å være et stort talent sentralt på midtbanen. Det er bra. Alternativene blant offensive midtbanespillere virker å være mindre lovende. En av vingene virker til å være lovende. Det virker ikke som om wingbackene er det store her. Det er ikke mye å skryte av blant bekkene. Det er ikke så mange gode kantspillere å skryte av. Vi virker å få lite offensivt slagkraft herfra. Vi får ikke inn noen defensive midtbanespillere. Ok, da er det bare å humpe og kjøre fremover til å se hva som faktisk virkelig kommer inn. Og så skal vi ha sesongåpning mot Arendal, Jerv, Fredrikstad. Det blir spennende. Og så skal vi bare ta en kjapp kikk på Tynset. Eisan, Eisan. Hvordan gikk dette til Tynset? 12. plass, sesong 2025, og nedrykk, 3 poeng. Så da får vi se om Tynset, de var vel... Nei, de har ikke vært nede. De hadde en fjerde divisjon her da, i 2019. '20, '20, '21 var de borte her. 22. Vi får se hvordan det går. Men uansett, vi ses til youth intake. Hvor gode er dette søppelet vi har samlet sammen? Yes, da har vi fått inn nye youth take. Og det er et glimrende inntak, jeg synes de sier det alltid, egentlig. Vi har eksepsjonelle talenter. Par her som har 3 stjerner faktisk, så de må jo være en grei rating for seniorlaget. Kanskje de kan få det til å være med litt. Ingen sånn fullstjerner, med et par her som kanskje kan bli noe. Noen meget gode, noen gode, noen brukbare talenter. Så vi kan jo egentlig bare gå inn på her da. Keeper. Munjak. Kan se ut til å kunne kanskje bli litt bedre enn Kjetil igjen. Det er jo bare en kar vi bare må ha med oss. Temperamentsfull spiller. Han hadde reflekser på 15, så jeg. Kai Hagen. Wingback. Må nok kjøre deg ned til en inverted wingback der etter hvert. Nordvold er jo overlegen på den siden der, men du kan kanskje, han legger seg bak. Og Johan Olsen har jo aldri blitt noe egentlig, så... Ja, en reservespiller, jeg vet ikke om 15 år, om du kan spille med en gang. Ganske profesjonell, det liker vi. Ålreit målbevisst også. Og så er det Ramadan som skal kanskje kunne ta en plass på midtbanen vår her. Hvor er det Ramadan kommer inn? Ligger faktisk foran Tamilan. Tamilan vet vi har et bra potensial. Han her ligger oppimot det samme som Tamilan her. Vi... Øverby ligger han på midtbane. Løsheten har vi også. Men det, han kan dra inn. Han er 16 år. Litt rotasjon i noen kamper i hvert fall. Temperamentsfull spiller. Bra overblikk. Målbevisstheten er ikke så gæren. Aggressiv spiller da.
Så Riise, han har også tre stjerner. Høyre kant, der har vi jo Demi i hvert fall. Men han er hakket foran både Engan og Deni, faktisk. Deni har jo bra potensiale, da. Så han hadde jeg jo tenkt til å bruke litt. Han er uambisiøs. Han er 13 i målbevissthet, men han er uambisiøs. Ja, men da kanskje... Og Engan er, drar vi litt på året her også. Så... Kanskje Engan går ned som en... Vi må jo satse litt på unge gutta. Så kanskje Riise og Deni hovedsakelig kan gå på siden der, hvis man får til å bruke 15-åringer, da. Langrekken. Enda en høyre bekk. Grei målvisøs, uambisjøs han var. De er ikke så veldig ambisjøse i seg, folka. Oi, langbrekken, du ligger ikke i nærheten. Han er nede på en 13. plass her. Godt potensial, det samme med Bekkelund. Bekkelund, hva fikk vi han i fjor? Jeg husker ikke, jeg husker jo ikke alle. Jeg greier ikke å følge med på. Litt treig. 1,81, kanskje han kan gå inn som en midtstopper etter hvert. Nyhagen. Ny høyrebekk igjen, ja. 1,79, så han blir nok høyrebekk og ikke noen midtstopper. Balansert. Han har jævlig gode taklinger, da. 17 i taklinger. Ja, vi må bare la dem spille litt på andre laget. Jeg har lagt opp en del treningskamper på andre laget også nå. Oppkjøringen på andre laget har jeg jo helt neglisjert før. Nå får de spille litt. Eirik Diesen, venstre kant med greit potensiale. Der har vi Arve Ivers nå. Diesen, hvor er det du ligger henne her? Nede på 15. plass. Han går vel ikke rett inn. Han er uambisjøs han også. Altså, vi har en eller annen speider som er ute etter uambisjøse spillere her. Det må vi få gjort noe med. Målbevissthet på 5. Mulig, mulig. Juvik. Høyre kant der også. Greit mot og uforutsigbarhet. Bra fart. Ganske lojal. Har ålreit potensiale. Teknikken er fin. Driblingen er fin. Han har fart, dribling, teknikk og uforutsigbar. Det er litt spennende, da. Men nå har vi jo Deni ute på høyre. Hadde ikke vi han der en eller annen ung gutt også? Ligger han ikke her fordi vi ikke har signert den, eller? Ok, vi hadde en høyre kant i sted. Ivar Riise? Så han ikke. Ja, det er bare blingsa. Kevin Kleiven, offensiv midtbane. Vi må nok dra deg ned her. Han er veldig målbevisst, men uambisjøs han også. Okay, this is the intake of the uambisjøs players. Ja. Er jo ikke, statsene er jo helt middels. Rudi, Jale Rudi, venstrebekk. Bitteliten. Må få opp litt fart og sånn. Også uambisjøs. Følgestad. Venstre kant må jeg få deg frem på. Du har farta, smidigheten, målbevissthet, uambisjøs, du og uforutsigbar. Det er supert. Ja, kanskje litt mer spennende på venstre kanten der. Magne Sigstad. Høyre kant der også. Har litt fart og sånne ting. Lav målbevissthet. 2, faktisk. Uforutsigbar, god uten ball. Må nok bare, vi må... Jeg er ikke sikker at disse stjernene stemmer helt, så vi må bare se hva de får til etter hvert. Chris Kval. Nonchalant spiller. Sentral midtbane.
God lederevner, arbeidskapasitet, passningene slår han fint. Paul Udjus, en, ja, han har jo ikke akselerasjon og fart til å spille kant. Lav målbevisste. Han har gode avgjørelser og mot. Ellers er han ræva, ser ut som. Han har ikke gode potensialer. Nå er vi jo nett på disse gode talentene og brukbare. Topi Sepper, nei, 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 nei. 15 år. Gode lederevner da. Arbeidskapasitet, aggressivitet, lav målbevissthet, dårlig stats ellers. Spisstype. Fire avslutninger. Trenger litt, a little bit of work. Vår dårligste spiller er en keeper. Markus Espeland, altså forventet dårligste keeper i hvert fall. Målbevissthet på 15. Good. Lagånd 15. 12, eller ja, er jo ikke, kommer ut 14, reflekser 13. Er jo, førstebrøringen av det er litt dårlig da, men det går an å jobbes litt med det her da. Men det ser ikke ut som du blir den helt, helt store kipperen. Ok, jeg får gi en par av disse her sånn, 3-4 stykker av dem i hvert fall. En A-lagskontrakt, og så får jeg la de andre være på ungdomskontrakter, så det ikke koster oss så mye. Vi har jo, jeg har faktisk en del ansatte som er gratis her fortsatt nå. De er bare på sånne måned-til-måned kontrakter. Det er kanskje bedre å få dem opp på deltid. Så har vi en på heltid her faktisk. Jeg var ikke klar over at vi har fått til. Men han er også på måned. Han er heltid på måned-til-måned-kontrakt. Det er mange jeg ikke har signert med her. Så vi får, se hva vi prøver å spare litt i randet. Litt dyr et par av disse speiderne da. Men jeg tenkte at det var viktig med litt gode speidere. Det kan vi sette på. Jo, her har vi jo kolonne. Hvem er det som er uambisjøse her som gir oss all den dritten? Nei, det er ingen spesielle. Tony Lundberg kommer sikkert med han finnen, tenker jeg. Ellers så lurer jeg på hvem som kommer med de utlandske polakken og sånn. Økonomien i klubben synes vi har høyere og høyere, ja, her var det ikke så høyere toppen, men ja, greie, vi har økt hvertfall litt, men vi har også økt underskuddet da, når vi etter hvert, så vi får se, vi har et overgangsbudsjett, det har egentlig ingen som vi kan hente her. Ingen av disse her som ønsker å komme til oss. Jeg hadde vel sjans på Per Nersven, han ville ikke signere noe kontrakt. Mente at vi ikke kunne gi en god nok lønn. Sånn er det. De vil vel ha fulltidskontrakter, tenker jeg. Jeg er litt redd for å... Jeg synes det er kanskje unødvendig å spørre om profesjonell status når vi har... Når de sier at vi ikke har penger nok til å forbedre ungdomsakademi og sånne ting. Og vi venter fortsatt på at denne klausulen skal bli stor. Nå kan vi få 1 million av Bodø/Glimt, men det blir som å spytte i havet. Og i hvert fall hvis Karem Serai går for en 16-20 mil. Da skal vi ha 50%, så det... Må vi bare vente på overgangsstatusen hans. Ingen som er interessert. Nei, søren, jeg skal gi dem kontrakter. Yes. Prøver å... Jeg har lovt å kvitte meg med å prøve å selge dem da. Så bare putte på litt høy, høy,
høy pengesum, og så sender de ut yes. Men da skal vi gå gjennom en del treningskamper. Jeg skal fjerne noen av disse her sånn. Assistenten legger inn disse onsdag- og tirsdagskampene og sånt nå. Men prøv å kjøre bare én treningskamp i uka så ikke blir helt utslitt. Og startet med 1-3 borte mot Brann, og så vant vi 3-0 mot Lillestrøm faktisk. Det var Knesic, Martin Hansen, unggutten, og Daniel Dalahaug som har skårt. I første kampen så var det Martin Hansen da også. Kom inn på. Martin Hansen, 18 år. Nonchalant spiller. Dårlig målbevissthet. Ikke sånn kjempepotensiale heller. Men han skårer et par da. Yes, vi ses til sesongstart mot Arendal. Da har vi endelig kommet fram til seriestarten. Vi skal spille mot Arendal, Jerv og Fredrikstad her i Obos. Og de fleste har startet. Det er faktisk bare vi og Arendal som ikke har begynt enda. Mjøndalen og Fredrikstad, Viking og Kongsvinger har full pott. HamKam ligger langt nede. Start fikk et poeng. Hvis vi ser først nå på ligaen her, før sesong, så er vi tippet, jeg tippet helt nederst. 251 i odds for å kunne rykke opp. Joel, det tyder vel på at det vi har fått inn og sånn, er ikke så bra, at spillerne vi har kanskje er på hell. Jeg har satt opp det her laget, det er det litt fordi de er skadet også. Jeg har hatt noen skader sånn som på DM, men faen, vi må jo få registrert spillerne. Jeg gjør det kjapt, og så kommer vi tilbake. Da har vi fått satt opp et lag her. Han Riese, det er jo han er jo hakket foran Deni. Venstre kanten vår, der har vi egentlig Lynnum. Han har vært litt sliten i det siste, eller har vært skadet, så han Iversen har fått spille der. Han har fått opp et godt samarbeid med Bakke. Jeg tror jeg bare tar et hurtiguttak først for å se hva han sier for noe. Da vil han ha en Engan der og Lunde over på den siden. Hagen inn på høyre. Det er greit da, siden Bakke er skadet, ikke klar enda. Så ellers er det vel egentlig Søgaard som skulle kommet inn her. Jeg tenker disse her sånn har jo godt forhold fra høyre siden, så tror vi beholder de. Eggen, Dalehaug, Bakkane, Øby. Og så Deni. Trenger til denne kampformen i en litt anlagstrening. Hva er det vi har på forsvar? Forsvar. Midtbane, venstreving, Olsen, han er jo ikke egentlig god nok. Og han drar gratis i slutten av året. Ramadan er jo en spennende spiller på midtbanen vår. Eriksen er vel egentlig spiss, mangler vi. Nei, Eriksen er jo spiss. Jeg har egentlig ganske bra opplegg inn. Ta med venstre kant da. I stedet for Olsen. Ok. Første kamp i Obos. Det
Hvem var det som var? Dalahaug var veldig dårlig. Dalahaug ville jo dra. Vi hadde noe bud på bakke. Var redd for at det kom et bud som vi ikke kunne være... Som styret kom til å si ja til. Men... Og så skadet han seg 4 til 5 uker, så han var jo skadet. Så jeg bare prøvde å gi den ut til en god pris for meg, og 50% videre salg. Da fikk jeg beskjed at ingen var interessert siden han var skadet, så det var godt å se. Så da har vi den i hvert fall en stund til. Jeg har jo egentlig lovet han at jeg skulle forsterke troppen, men... det gjør vi jo ikke. Så han ble jo sur for det også, da. Så vi får se. Det kan nok hende at Bakke må forsvinne i løpet av sesongen. Og der er... Der er Arendal i gang allerede. Faen, den... Skårer i løpet av de 5 første minutter der. Og hårfin offside. Er det det? Var ikke det? Nei, det var ikke det. Han var akkurat onside. Lunde opp til Solum. Solum har jo blitt 33 nå, så han... Solum er igjennom. Og setter han! Men 33 er ingen alder! Nei, jeg skal akkurat si at vi kommer nok til å bytte litt på Solum og Eriksen på topp, tenkte jeg. Vi må jo begynne å bygge en ny spiss. Solum holder sikkert ikke til neste år, tenker jeg. Men dette året her kan skyte oss tilbake igjen i Eliteserien. Begby, han er hentet fra Fredrikstad. Antonsen... Holst nydelig ute og... Tar den fra Semi. Reppeskår Hansen. De har noen Simen Rask på midtbanen der. Hvis det er Nunes Godoy. Håberstad. De har sånne, hva skal jeg si, Obos-liga-spillere. Har med mange av Arendal her. Vi spiller fortsatt med den defensive mentaliteten da. Faen, Lunde! Er det mulig dette? Oppmuntre laget. Vet at den sekter der, og da passer oppmuntre laget. Helsike. 13 minutter og 3 mål allerede. Det er jo som å se en 8. divisjonskamp dette. Bakkene skal få fast plass i år. Skal få jobbe han inn. På midtbanen så kan det hende at vi får inn på Ramadan etter hvert, kanskje. I hvert fall gi inn litt spilletid. Potensialet. Så er det jo Eriksen som må prøve å få litt spilletid som spiser. Åh, knallskudd! Der er Riese. Riese også. Høyre kanten. Kommer til å få en del spilletid, så vi... Dette nedrykket gir jo muligheter til flere unge spillere, da. Så kan det hende at vi ikke greier å rykke opp på første forsøk. Første omgang går mot slutten, og det siste er nå frispark inn. Og det er scoring, William Oland. Fra Robin Rask. Her ligger vi under 3-1. Men vi spiller vel... Spiller vi fortsatt på Hjemslund, eller? Vi må nesten finne ut av etter hvert. Jeg er skuffa. Vi er ikke kreative nok. Se å få ræva i gir. Idiotas! 6-3 på Dalhaug. Så hvis vi da går over, bytter.
bytter taktikk til den mer offensive taktikken da. Og oppmuntre Riise ned på 6-1 og gult kort. Her er det bytte så fort vi er i pause. Due slår ballen langt opp. Hagen header ned. Eggen. Hagen også kommer jo til å være innbytte på høyrebekken. Lunde har nok den. Han ser klart bedre ut. Dalehaug, Engan. Men Lunde er jo et vandrende rødt kort, da, så det kan nok fort hende at Hagen får en del helv. Er det mulig? Benytte mulighet til å bytte litt, da. Da har vi jo ikke noe venstre ving. Hvordan spiller Dalag? Det er Bertheus som spiller litt dårlig. Knesic har ikke vært av det beste slaget. Burde vel kanskje gjøre sånn, få en kantspiller i... Ja, men stell deg i midten, da. Folk spiller jo jævlig dårlig. Riise, der kommer vi slenger inn på Ramadan. Og så er det Knesic ute på kanten der. Der får jo Lynnum få sjansen der. Så får vi se hva vi gjør med siste bytte her. Lunde får gult kort også. Robin Rask skyter i krysset. 1-4. Dette her ser jo virkelig ikke bra ut. Tappte det meste i Eliteserien. Og nå går vi starter med stortap på hjemmebane mot Arendal. Arendal bør være et lag vi skulle hamla opp med, synes jeg. Engan rødt kort, da. Det her har ingen god start. Bertheussen. Ramadan drar seg innover. Solum. Ramadan til Solum igjen. Og setter den rolig ned i hjørnet. Solum er jo målskårer, altså. Men spørsmål om han greier å redde dagen. 2-4. Jeg er langt fra fornøyd med resultatet. Oi, ble det noe dobbeltklikking der. Hoppet bare videre. Ramadan debuterer profesjonelt. Gjorde Riise og Kai Hagen også. Engan er suspendert. Every manager raser mot laget. Det stemmer. Og da er det Jerv bare om et par dager. Vi sender assistenten dit. Det blir jo ikke mye pause på disse folka. Vi må jo videreutvikle alle trenerne våre. Han er villig til å vente litt. Ståle, Skjerve. Ja. Jeg ville ikke kvitte meg mens jeg har prøvd å låne ut. Det har ikke gått. Jeg har fått lånt ut noen, da. Eggen. Myklebust. Også hvis vi ser. Her er Borregård. Vi kan jo gå bare rett på lån her, kan vi ikke? Her ser vi hvem vi har. Vi har til Sprint Gjeløy. Sletta Løkka. Løkken. Til Atun, til Gøy, Lars-Erik Solbakken til Tynset. Tynset er ikke i noen divisjon, ellers er vel de andre i divisjon. Keeper til Flint, Sletta Løkka, ja nå gikk noe, ja, dere ser. Ok, men da ses vi til Jerv-kampen. Ja, da er det Jerv da.
Tror du vi har sjans her, da? Elsebutangen foran der. Ei Amer. Det er det Tobias Hestad på høyre. Og broren til Thomas Lene Olsen. På midtbanen der. 40 uttak der. Få på Lynnum. Bakkene ut. Dette her ser ikke bra ut. Skal vi se. Har vi ikke noe venstre bekk her vi kan bruke da. Bakke fortsatt skada. Jeg tror vi kjører Søgaard innpå der. Lunde over dit. Bakkene kommer inn. Han passer bedre på høyre side. Og så får vi på Iversen. Har ikke han blitt tam på venstre sida si? Så tar vi Iversen i stedet for Olsen der. Hagen kunne kjøre høyre bekke. Tror vi tar i stedet for Kjetlin, tar vi med Deni. Kan vi bytte inn på høyre kanten. Da er jeg fornøyd. Da er jeg fornøyd. Er alle fornøyd? Jeg er Solum skårte to mål forrige kamp da. Vi får la han spille så lenge han spiller godt. Gå ut og imponer. Vi fortsetter med den defensive taktikken, siden vi egentlig ikke er rangert til å vinne noen av disse kampene. Se der, ja. Da rykker vi oppover på tabellen her. Ja. Opp på 13. plass. Siden vi står her med et poeng så langt. Kinn fra Jerv. Banker den ut. Elsebutangen er plutselig alene med Holst. Og går forbi, men Holst er der. Bra. Bakkene har fått seg et gult kort. Kommer corneren. Det blir heading over. Laget vårt ser da greit ut. Jerv spiller vanlig 4-4-2. Holst ute der. Tar den. Holst nå slår langt, langt opp til Lynnum. Inn til Solum. Inn til Knesvic. Som skyter utenfor. Ja, et sleivspark, synes jeg. Men jeg vet liksom ikke om det er positive ting her. Jeg synes mange av de unge gutta har sjans til å komme seg inn på A-laget nå. Men er det da egentlig bare fordi A-laget har blitt såpass mye dårligere etter flere år nå? Vi har vel rykket opp til vi har i hvert fall gjort et par opprykk og et nedrykk, så vi har i hvert fall spilt 3 sesonger. Er vi inne i den 4. sesongen nå, så folk har blitt nærmere 4 år eldre. Riese, Lunde her nå, tar gjennom Riese. Riese drar seg ned på siden, inn til Knesvic, som skyter, men det blir utenfor dessverre. Oppmuntrer hele laget her nå. Vi må vel kanskje gå inn og gjøre noe bytter her, og Lunde spiller ikke så bra. Ok, skal vi gi Hagen da litt muligheter her? Koroma inn for bakkene, for å i hvert fall ikke dra på oss noen røde kort. 6-2 her oppe på Lynnum. Det lukter vel Iversen lang vei da. En liten ung gutt innpå her. Både Hagen og Iversen inn. Kan de snu kampen? Oppmuntre laget. Dalhaug med frispark. Kinn får slått den ut.
Dalai går ned, tar corneren, sikter nå mot Koroma på første. Iversen trekker seg ned der i duellen nå. Solum ute, plukker inn til Dalaug, prøver å passe tvers over, det går dårlig. Det kommer en kontring av Jerv som blir stoppet ganske kjapt. 3, 2,5 ekstra minutt igjen. Eggen får den på midtbanen, tar med seg Hagen, bekken, inn til Dalaug. Gjennom til Solum så setter han, men det er nok offside. Jeg synes den stod i offside. Det er ikke mål, vet du. Det er offside. Ah! To stykker også. Iversen var til med offside. Der er tiden ute, og vi får ett poeng med oss fra Jerv. Ett poeng og 6 gule kort, samt offside-mål. Men det er i hvert fall poeng. Vi ligger ikke sist. Vi må få i gang noe mer spill her, skal vi se. Vi skal nå møte Fredrikstad om noen dager. Fredrikstad, hvordan har de gjort det? De har en seier og en tap. Vi ses til Fredrikstad-kampen. Da har vi straks kommet tilbake til Fredrikstad-kampen, og vi har trekt Rana i cupen, og vi spiller fortsatt på Hjemslund, mens egentlig forberedelsene for en ny bane går. Vi har jo egentlig ikke penger til det, så de driver vel og finner ut hvordan de skal få råd til det. Står det egentlig under klubbvisjonen eller sånn? Nei. Men det er i hvert fall innenfor en 5-årsplan her. Jo, og så tenkte jeg, hva er det klubbens visjon for oss er i cupen? Hva er målet våre? Obos-ligan, unngå nedrykk. Cupen, nå tredje runde. Så håper vi på at vi kan få det til. Rana bør jo være et greit første rundehinder. Så er det vel egentlig litt prisgitt hva vi møter av andre lag, da. Alexander Bakke er tilbake. Jeg lurer på om han skal få lov til å få hvile fortsatt, det. Olsingsvall Engan. Jeg er jo helt ute nå. Jeg tror kanskje vi skal bare kjøre videre med det samme laget her, sånn. Bakke må fortsatt hvile seg. Ja. Se, Ivar Riese var bittelitt sliten, men det går bra. Kan vi heller kjøre det inn på i cupkampen. Gå ut, imponere meg. Jeg er jo nødt til å ta Fredrikstad, da. Drange Hansen, Jonsplass, Aukland er der, som vi kjenner til, og Austevoll. Midtstopperne. Åh, er ikke det en deilig scoring, da? Solum her nå, spilte Eggen. Lunde, Knesvic, spiller Riese inn, drar seg innover banen og skyter med høyre opp under tverleggeren. Setter en Riese, er ikke store karen der egentlig, hvor har vi noe høyde på? 1,70 høy. Kommer frem når det er mulig. Uambisiøs spiller. Veldig målskred. Der står Philip Aukland, legenden fra Fredrikstad. 1-1. Bare se. Han har vært i Fredrikstad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sesonger nå. Så er det snart
Blir snart sånn statue. Egen kamp blir det, hva det heter for noe det, ja. Sånn testimonial mot den. Han blir 30. Ellers så har vel de bytta veldig mange. Jeg lurer på kanskje han Williams er en spiller som Noah Williams. Lunde opp til Knesevic. Kom igjen nå. Riise, hva får du til? Vi blir pressa litt her. Søgaard får den. Kan vi få den helt ut til Lynnema? Ja, det gjør vi til slutt. Prøver seg litt. Spiller trekanter jevnt og trutt her. Kommer sakte, men sikkert framover på banen. Kan vi få et gjennombrudd her, da? Riise, Knesevic. Å, så fint spill der, sånn. Solum gir Knesevic tilbake på første touch. Og da kan vi bare banke ned i hjørnet. Og da roper vi ros for hele laget her. Her gikk det i ett. Knesevic, Riise, Solum, Knesevic igjen. Og så sitter han. Bakkane er nede på 6-2. Er det sånn at han ikke er moden nok for den plassen her enda? Da har vi satt den der litt tidlig. Kanskje Koroma må innpå igjen. Ser bra ut. Dere er i stand til å spille enda bedre. Og så bare kjører vi i gang litt ros, jeg tror, på begynnelsen her. De liker ikke det. De er frustrerte. Riise holder på ballen, prøver å ta med seg Eggen. Har vi dratt på oss litt gule kort her? Eggen nå ned på sida. Ta med seg Riise igjen. Inn køleren på baken, der er Solum. Header dessverre over, uflaks. Og vi pauser og gjør bytte. Bakkane, du er på 6-1 nå. Det er ikke lov. Koroma er inn. Så har vi jo en Lunde, da. Slenger den på Hagen der. Og så Christian Eggen spiller til 6-8, da. Må ha gult kort. Vi holder litt på det siste byttet der enda for å se hva som skjer. Lynnum er nede på 6-5. Dalhaug nå, inn på første. Koroma er der. Nei da. Bjerknes Braut henter den først. Dalhaug får den tilbake, og Lynnum er igjennom og setter den. Jan Inge Lynnum. 3-1 til Elverum på Hjemslund over Fredrikstad fotballklubb. Lynnum spiller ikke sånn superbra likevel. Han er på 6-4 selv med en scoring. Søgaard, har du skada, hemmet av skade? Da bytter vi deg, Søgaard. Vi har egentlig ingen å sette inn der. Vi får se åssen det går. Han holder seg til 6-6 på statsa der enda, da. Hagen. Og der tverrleggeren Riise plukker opp. Eggen inn. Belly Målskred får tak i den. Lang ball ut. Solum holder på ballen. Øverby. Koroma. Å, Koroma! Han vil spille fotball! Banker han opp i krysset. Helt sjukt bra. Da sier vi det sånn. Koroma, du er venstreback. Og så Nei. Vi setter inn Deni, da, på venstrebacken.
Deni skal jo opp i midtbaneleddet, så Lynum ned på siden, får med seg Dalehaug, frem og tilbake får han inn, og Solum skyter rett på Sandvik. Øverby, her har vi Deni på midtbanen der, får ballen nå, spiller enkel passning. Holder vi bare ballen, banker han opp til Solum, som vinner han på huet, der den rett ned til Knesevic, som banker han i mål. 4-1. Det er nye konger på Jemslund. Kongsvinger, ta dere en bolle. Vi er Elverum. Jansson har kommet inn som midtstopper også. Det er vel... Og Engstrand... Jeg lurer på om det er spillere som egentlig er i klubben også, fra før. Åh, Drange Hansen i stolpen der. Riese opp til Knesvic. Tar med seg ballen langs med linja. Får den inn da. Til Riese. Drar seg innover og bare prøver å skyte i mål, men bommer dessverre på hele firkanten. Og da er det fulltid. Våre første trepoengere, vi har bare hatt en kurve som går oppover. 0 poeng, 1 poeng, 3 poeng. Hva blir neste? 6. Ja, vi kan tulle, vi. Men da er vi på vei oppover i hvert fall. Og neste kamp nå blir jo da cupen. Og så kanskje andre runde også. Jeg er litt usikker på når andre runde kommer inn her i forhold til den timplanen her. Men uansett, første cuprunde mot Rana neste gang, og i hvert fall Stjørdals-blink. Vi ses, ha det godt, husk å subscribe, like og kommentere på kanalen.